Da har vi kommet til oppgave 2.2b. Og det vi har gjort nå er at vi har forflyttet ellipsa slik at sentrum i ellipsa er nå ved punktet 1.1 her. Så dette er punktet 1.1. Så vi kan tenke oss at hvis vi står i punktet origo, så har vi gått ett steg til høyre, og så har vi gått ett steg opp her. Så det er på en måte transformasjonen vi har gjort fra oppgave B, hvor vi da så at ellipsas var i origo med sentrum. Nå er da sentrum i punktet 1.1. Så vi har skal finne algebraisk ligning AXY som gir en ellipse med senter i punktet 1.1, halvakse langs x er fremdeles 3, så legg merke til det at denne lengden her er fremdeles 3, og halvakse langs y er 1, så vi har 1 opp her som før. Så det er den samme ellipsen her, selv om jeg ikke tegner den like stor, så representerer det akkurat samme ellipsen. Det eneste vi har gjort er å flytte den et steg til høyre og et steg opp. Vi skal nå finne denne AXY-ligningen. Og det er da ikke det samme som den her, fordi den er ikke på samme posisjon i koordinatsystemet som vi har valgt, x og y. Og vi får et hint i oppgaven for hvordan vi skal løse denne oppgaven her. For i stedet for nå å prøve å regne ut hvordan denne ellipsen fremkommer, så kan vi gjøre et triks. Det vi gjør er at vi tenker oss at vi får flytte koordinatsystemet vårt i stedet for. Så vi velger et nytt koordinatsystem. La oss tegne det med en ny farge. La oss si svart. Så tegner vi da et nytt koordinatsystem her. Og da må vi kalle dette koordinatsystemet med nye koordinater. Vi kan ikke velge x eller y, for det har vi allerede valgt. Husk at vi antar at vi står her, men vi setter origo i det nye koordinatsystemet midt i sentrum av ellipsen. Så det vi har gjort i oppgaven, det er at vi kaller disse nye koordinatene x-merket og y-merket. Så nå skal vi sette fokus på denne merket koordinatsystemet. Så hvis vi ser på den blå figuren, altså den blå ellipsa, og det svarte koordinatsystemet, så ser vi det at vi har sentrum i origo med halvakse langs x-aksen er lik 3, og halvakse langs y-merket er lik 1. Vel, det er jo akkurat det vi gjorde her. Så nå har vi kommet tilbake igjen til oppgave 2a. Så nå kan vi benytte oss av det vi fant ut, nemlig at hvis vi har denne situasjonen, så er ligningen gitt ved x i an pluss 9 y i an minus 9 er lik 0. Den eneste forskjellen er at vi har gjort et nytt koordinatsystem. Så vi må bruke merket i stedet for x og y, sant? Fordi det er da det er da ellipsa er i sentrum. Så vi skriver fra oppgave 2.2a vet vi at
så henter vi ligninga, det var da x I an, x, men nå det merket I an, for da husk at vi ser det fra det nye koordinatsystemets synspunkt, pluss 9 y merket I an, minus 9 lik 0. Så denne oppgaven trener dere ganske godt I å forstå hvordan koordinatsystemet fungerer, og det litt av hensikten her. Vi skal bli komfortable med at vi kan velge koordinatsystem og hvor origo skal være, og vi kan også velge hva på en måte x-aksen og y-aksen representerer. I dette tilfellet her x-merket og y-merket. Så vi har nå funnet ligninger for den blå ellipsa, men sett ifra det nye koordinatsystemets synspunkt. Det vi må gjøre nå å transformere det tilbake igjen til x-y-koordinatene, for vi skal tenke oss at det faktisk her I origo det vi faktisk står. Så vi må transformere oss tilbake til x-y-koordinatene. Da det et hint I oppgaven som forteller hvordan vi kan gjøre det. Og vi kan tenke oss at hvis vi står her nå, så skal vi tilbake igjen til det opprinnelige origo. Og det gjør vi ved å gå ett steg ned og ett steg tilbake. Så hvis vi starter I punktet x-merket y-merket, altså vi starter med x-merket, så det da lik x minus 1. Enhet, og det samme med y, vi har y-merket, da lik y minus 1. Og det representerer for at vi går ett steg ned og ett steg tilbake. Hadde vi gått for eksempel to steg ned og tre steg tilbake, ja, da hadde det blitt to der og tre der, I stedet for en og en. Så da håper jeg at vi forstår den. Så for å transformere oss tilbake, så må vi settes inn I ligningen over her. Da kan vi si at vi transformerer fra det ene koordinatsystemet til det andre. Og det sånn koordinater fungerer, at vi kan beskrive et objekt I de koordinatsystemet vi velger selv. Og her har vi da de to transformene som styrer det akkurat I den oppgaven vi har, nemlig et steg ned og ett steg tilbake. Hvis vi gjør dette, så ser vi det at for x-merket så skal vi sette inn x minus 1 inni her. Da får vi da altså x minus 1 I annen, sant? For det står jo x-merket, pluss 9, og så må vi y-merket, som y minus 1, det da y minus 1 I annen, minus 9 lik 0. Og nå kan vi egentlig si at nå har vi da funnet den AX-en, men vi skal gjerne skrive det ut på en skikkelig form. Og da må vi kunne algebra, så nå kommer det en god trening I algebra. Og det vi trenger her andre kvadratsetning. Det en del av forkurset, så hvis du sliter med algebraen her nå, så det viktig å ta en liten titt tilbake igjen på forkurset for hvordan vi regner ut andre kvadratsetning. Så x minus 1 I annen, det det samme som x minus 1 ganger x minus 1. Her kan vi da bruke pil-metoden til å regne ut dette. Så da blir det x I annen, det blir første pila, minus x, det blir andre pila, så den pila under, det da også minus x, Og den siste pila minus 1 ganger minus 1, som pluss 1. Og dette her x I annen minus 2x, når vi slår sammen de to ledda, pluss 1. Det samme det da akkurat samme for y minus 1 I annen. Det blir da også y I annen minus 2y da, pluss 1. Så vi setter det inn her nå, det vi regner ut. Så ser vi at det blir x I annen minus 2x pluss 1. Plus, så må vi, når vi har 9 foran dette uttrykket, så må vi passe på at vi har parenteser når vi skal sette inn på den der.
Så vi får y an minus 2y pluss 1 sånn. Og så blir det minus 9 er lik 0. Og disse er ekvivalent. Nå skal vi samle de høyeste potensene først i variablene. Så det blir x i an, og så blir det y i an. Men det er 9 ganger y i an, så det blir pluss 9 ganger y i an. Så nå henter jeg den og den. Så blir det minus 2x. Og så blir det 9 ganger minus 2y, som er minus 18y. Da tok jeg den og den. Pluss, og så er det 9 ganger 1 minus 9, det blir 9 minus 9, blir 0. Så vi sitter igjen med 1 her. Og da har vi funnet ligninger på den formen vi faktisk ønsker. Og vi ser at som konklusjon at a av x av y i det opprinnelige koordinatsystemet er da lik x i an pluss 9y i an minus 2x minus 18y pluss 1 er lik 0. Og det er da svaret på oppgave B.